kveld og velkommen til One Anders. Her er kveldens hovedinnslag. Bin Laden trolig i livet. Mindreårige vandrer rusbrus. Norsk mesterskap i stripping fra Austertalen. ONN News har fått tilsett en video som beviser at Osama bin Laden trolig er i livet. Amerikansk etterretning mener han kanskje befinner seg på plass i Nord-Norge, ettersom han er koblet til en rekke terrorhandlinger der de siste dagene. Her en plass bak meg, sies det at den høyt mistenkte terrorlederen Osama bin Laden befinner seg. Han og hans livvakter har flyktet opp i et solidt og godt kamuflert hulenettverk. Den pakistanske presidenten, Pervez Musharraf, har lenge påstått at bin Laden er død. Det har vi nå sterke indisier for at ikke er sant. Her står den amerikanske etterretningsboligen i Vardø i full fyr. Natt til søndag eksploderte det i denne bygningen, og huset tok til å brenne. Ikke lenge etterpå var brannmannskapet på plass. Brannmannskapet igangsatt øyeblikkelig slokking og evakuering. Huset ble totalskadet, og det er mye som tyder på at dette er en terrorhandling. Det linkes opp mot bin Laden og hans terrornettverk Al-Qaida. Enkelte eksperter mener at den terrormistenkte Osama bin Laden befinner seg i kaldere strøk. Andre eksperter mener at dette ikke kan være mulig. Vi har fått tilsendt en tape med noe redusert kvalitet dere kan selv få bedømme. Er det her? Det er det her da! Mer da! Som vi ser på opptakene, så virker bin Laden både utslitt og sint. Med oss fra studio i Norgam har vi ONNs terrorekspert Mikkel Hætta. Ja, ONN! Ja, du er på lufta. Mikkel, tror du videoen vi har mottatt er autentisk? Autentisk? Ja, ekte, ja! Ja! Ja, det må være ekte, for filmet er det. Kan være manipulert på datamaskinen og sånt, men jeg er ikke så inne på det, for her i Norge vi ligger enda på 70-tallsstadiet. Men så er det så. Har du noen formening om hvordan bin Laden kan befinne seg? Jeg vet. 99% hvor bin Laden Osama befinner seg. Kan det være i Saida? Saidafjellet. Han har utført terrorhandling mot meg, og jeg har også sitt på han, men det er ikke det vi skal diskutere nå, for jeg er såkalt så ekspertkommentator her fra Nordgang Live. Han har utført terrorhandling på min reinflokstur og tatt av mosegroten for å lage spreistoff av den, for... Men så er det. Tror du han bin Laden og hans terrornettverk står bak den mulige terrorhandlingen som førte til at en amerikansk etterretningsbolig eksploderte og brant ned til grunn? Det kan være så at han har gjort så, men jeg kommenterer ikke det, for jeg vet bare hva han har gjort i Saida. Takk til deg, Mikkel Hætta. Den er grei, men lønnen må komme i start. Det har jeg notert meg ned her, for jeg har an for lite penger brukt på min kone for tid. Det skal vi nok ordne, Mikkel. Takk skal du ha. Ha det bra. Norsk mesterskap i stripping gikk av stabelen i Østertalen i år. Det var stor stemning på det lokale samfunnshuset, der både gamle og unge var samlet til det erotiske ladefeil. Vi advarer mot nakenhet i reportasjen her. Som dere ser, var det mye folk samlet her i samfunnshuset i Østertalen, og det var duket for det første norsk mesterskap i stripping som noen gang har vært arrangert i Nord-Norge. Nå står jeg utenfor garderoben med en av deltakerne, Adrine Johnsen. Adrine! Er du nervøs for du skal ut på scenen? Ja, det er jeg. Skikkelig. Takk, Adrine. Her får vi se noen av høydepunktene fra NM i stripping. Vi
Vi må dessverre avbryte innslaget da vi har fått inn en melding om at det pågår et gisseldrama på Kulturhuset i Vardø under TV2s talentkonkurranse Idol. Med oss direkte fra åstedet har vi reporter Arnt-Hugo Johansen. Hva skjer akkurat nå, Arnt-Hugo? Den siste meldingen vi har fått inn går ut på det at en av deltakerne i årets talentkonkurranse Idol skal ha forskanset seg inn i bygningen og tatt et ukjent antall gisler. Vi har hørt skudd, men det er ingen som vet hva som skjer. Har det kommet inn noen melding om skadde personer? Det er litt for tidlig å si noe nå, men som sagt så har det vært avfylt skudd, og sjansen for at noen har blitt skadet er ganske stor. Med meg så har jeg med Jens, en av deltakerne i Idol. Jens, hva var det som skjedde? Jeg stod på at han sang, og så hørte jeg skudd. Og da sprang jeg, og så kom jeg ut. Takk til deg, Jens. Det har vært så heldig å ha fått med oss, og første betjent, Bjørnstad. Bjørnstad, har dere situasjonen under kontroll? Ja, det er vi egentlig litt usikker på, men gisseltaker da, har jo sagt at han skal delta i landsfinalen, da, for han krev det. Komme på landsfinalen i Idol, men du vet, TV 2 og Vallebrok har avvist det blankt. Vi har litt gass og sånne greier på lur, altså, det tror jeg kan bli ganske kult, men det vet ikke du noe om nå, altså. Vet dere noe om gisseltaken? Nei, egentlig ikke. Så gjør vi vel ikke det. Jeg tror ikke det var feil. Jo, han sa han skulle synge rosa helikopter, men det er det. Vent! Se her! Godt! Vi kommer tilbake med den siste oppdateringen i ekstra nyhetssending. Tilbake til studio. Takk, Arturo. Fra 1. januar ble det mulig å kjøpe rusbrus i landets dagligvarebutikker. Mange har reagert på dette og mener det er en enkel måte for ungdom å få tak i alkohol på. Norske forbrukere kan nå handle såkalt rusbrus i dagligvareforretninger. Mange mener det er et lite skritt mot veien mot en normalisering av forholdet til alkohol. Men igjen lyder advarselen om faren for overbruk og ungdom som får sin alkoholdebut i alt for tidlig alder. Vi spurte noen tilfeldige personer på gata om hva de syns om at rusbrus var blitt tilgjengelig i dagligvareforretninger. Jeg vet jo egentlig ikke hva det er i det hele og store, men det er sikkert et bra tiltak for ungdommen. Men jeg syns jo det er fint at de har noe for ungdommen å komme samles på. For de er jo, det er jo mye, når man leser i avisen, de er så flinke på idrettsgreier og alt. Så det er kjempefint. Det er et flott tiltak for ungdom. Ja, det syns jeg er fint tilbud, for det trengte særlig vårt. For ungdommen har ikke noe å ta seg til. Jo, det er et flott tiltak. Synes jeg, for ungdommer. Men ellers så er det vanskelig for meg å si noe spesielt om det, for jeg har ikke noe som er ikke i den årsklassen. Bra. Vi ville teste om vår fjortisa klarte å få kjøpe rusbrus i en helt vanlig dagligvareforretning, og utstyrte derfor en av våres reportere med et skjult kamera. Rusbrus har kunnet kjøpes i Norge siden 1996, og selger godt allerede. Nesten 1,5 millioner liter av produktet er solgt av Vinmonopolet det siste året. Alcokut frykter at salget vil ta seg opp kraftig når rusbrusen blir lett tilgjengelig. Ekspertene frykter at konsumet av alkohol går opp når spritbaserte rusprodukter blir enda lettere å få tak i for ungdommen. De mener også at det er særlig grunn for å være bekymret for unge jenter. De liker som regel ikke smaken av øl og sprit like godt som gutter. Som dere ser var det ingen problem for våre jenter å forhandle rusbrus. Det er nå duka for en vellykka helg for våre hjortiser med krøftefyll og kanskje et billig knull i det kalde vintermørket. Vi prøver nå å sende reportasjen fra NM i stripping på nytt. Vi advarer igjen mot noe nakenhet.
Hva i s**ten som skjer for meg der bakke? Er dere steine f***te tullet? Jeg går og gleder meg til at jeg er 14 år og jævlig useriøst i s**ten. Jeg blir f***te s**prekt. Ah, ja, jeg minner jo om at det senere er i sin helhet etter sporten, så det går greit. Satan. Og nå over til været. Og som dere ser, så er det helt for jævlig. Det var alt vi hadde for en kveld. Ha en fortreffelig aften. Med klærne på.